Hvor dere har tatt rumpetasker eller verdensledere. Og alt er like viktig for å få gjennomført arrangementet. I år var det ekstra spennende, for vi skulle løfte World Cup tilbake etter et usedvanlig vellykket VM. Og det satte både dere frivillige og til administrasjonen på spesielle utfordringer. Det gikk fantastisk bra hvis rumpetasker